President, jeg svært glad for at hele komiteen, med unntak av Senterpartiet, er enig med at det viktigste nå er å skaffe mer kunnskap om natur. Tap av naturmangfold er en av våre største miljøutfordringer. Jeg er opptatt av å ta vare på naturen, både for dens egenverdi og for den verdien den har for dagens og kommende generasjoner. Vi skal ha et godt kunnskapsgrunnlag for det arbeidet vi gjør for å ta vare på naturen. Det må vi ha for å nå de nasjonale målene, som er å opprettholde eller jobbe mot god tilstand i norske økosystemer, ta vare på trua natur og sikre representativ bevaring av natur. Miljøforvaltningen har de senere årene lagt stor vekt på å forbedre kunnskapen. Forvaltningen skal være og er kunnskapsbasert. Likevel er det behov for å videreutvikle og forbedre kunnskapsgrunnlaget. Det aller viktigste er å innhente mer informasjon om hvor den viktigste naturen er og hvilke arter vi har. Det vil si at vi trenger mer kartlegging. Og jeg viser i den forbindelse til økningen på 25 millioner kroner til økt kartlegging av natur på årets budsjett. Og jeg vil i den kommende meldingen om nasjonal handlingsplan for naturmangfold legge fram forslag til tiltak for å bedre kunnskapen om norsk natur. For at vi skal få god kunnskap, må det utdannes folk som har nødvendig kompetanse fra universiteter og høyskoler. Det er grunn til bekymring når forskning på arter og naturtyper over flere år har fått redusert omfang og status. Sammen med kunnskapsministeren vil jeg arbeide med å forbedre dette i arbeidet med langtidsplanen for forskning og høyere utdanning. Kartlegging av naturtyper skal gjennomføres etter en mest mulig objektiv, verdinøytral og etterprøvbar metode. Det er viktig med en felles standard for naturtypebeskrivelse. Det legger til rette for at flere sektorer bidrar i et felles løft for å bedre kunnskapsgrunnlaget. Jeg mener at Artsdatabankens naturtyper i Norge skal utgjøre kjernen i dette. Dette utgjør et felles klassifiseringssystem for kartlegging av natur. Det bør legge til grunn for inndeling og definisjoner i all naturkartlegging, både i miljøforvaltningen og andre sektorer. Dette medfører forenklinger og forbedringer, og dessuten økt ressurseffektivitet. Artsdatabanken skal forsyne samfunnet med oppdatert og lett tilgjengelig kunnskap om naturtyper og arter. De bør utvikle datasystemer for praktisk naturtypekartlegging i felt, lagre naturtypedata og kvalitetssikre data, samt gjøre dataene tilgjengelige for alle brukere. Miljødirektoratet skal definere hvilke naturtyper som skal kartlegges og bestille kartlegging av disse. De skal også utarbeide kriterier for verdsetting av natur. Det er et viktig prinsipp at data om arter og naturtyper skal være åpent og fritt tilgjengelig for alle brukere. Arbeidet for å sørge for at offentlig finansiert kunnskap gjøres tilgjengelig skal videreføres. I dag er det dessverre naturinformasjon som ikke er tilgjengelig i offentlige databaser. Eksempler på dette er data som er innhentet gjennom konsekvensutredninger, altså KU, i et revidert KU-regelverk som trådde i kraft 1. januar i år, inngår nå krav til innlegging av data i offentlige databaser. Et godt kunnskapsgrunnlag skal ligge til grunn for vår bruk av virkemidler. Mange av virkemidlene for å ta vare på natur finner vi i naturmangfoldloven. I regjeringserklæringen står det at naturmangfoldloven skal ligge fast, men at praksisen skal gjennomgås. Dette har vi gjort. Regjeringen vil gjennom stortingsmeldingen om nasjonal handlingsplan for naturmangfold legge fram en plan for bruk av virkemidler for å ta vare på natur. En klargjøring av bruken av virkemidlene, prioriterte arter og utvalgte naturtyper vil inngå her, blant annet basert på anbefalinger fra den nevnte erfaringsinnhentingen. Takk. Det åpnes for replikkordskifte, og første replikant er Per Olaf Lundteigen.
President, det har vært mange konflikter knyttet til vern av arter og naturtyper, og naturmangfoldsloven, den er jo lovmessige grunnlaget for vernet. For å få til en større grad av tillit i naturforvaltningen, så må det være en kunnskapsbasert naturforvaltning. Og jeg vil stille da statsråden spørsmål om skille mellom ansvarsområdene her, om statsråden er enig i det, om et klart skille mellom det overordnede faglige ansvaret, som legger frem den objektive, etterprøvbare kunnskapen etter felles metodikk, tilgjengeliggjøringen av kunnskapen gjennom Artsdatabanken, og så til slutt forvaltningsmessige vurderinger av den enkelte sektormyndighet. Er statsråden enig i den delingen av ansvaret? Statsråd Sundtoft. President, det jeg nå oppfatter er at komiteen også hjelper til å rydde i hva som er Artsdatabankens ansvar og hva som er Miljødirektoratets ansvar. Og jeg tror det er veldig fornuftig nå med de avklaringer som er gjort i behandlingen av denne saken, at vi nå ser fremover på hvordan vi best kan løse de utfordringer vi har med for lite kunnskap. Jeg tror den grunnleggende utfordringen her er å få mer kunnskap. Nå har vi også fått økt bevilgningen i 2015 for å få bedre kartlegging av dette. Jeg tror det er det grunnleggende. Og så rydder vi nå ytterligere opp i hva Artsdatabanken er ansvarlig for, og hva Miljødirektoratet er ansvarlig for. Lundteigen. Ja, det er ingen uenighet om å få mer kunnskap, samtidig som jeg håper det er også enighet om at kunnskapen må forvaltes sånn at vi får større tillit blant de partene som skal bruke det her, slik at konfliktene kan reduseres. Og jeg må da gjenta spørsmålet mitt, altså er det statsråden enig i at vi skal ha et klart tredelt skille mellom den som innhenter kunnskapen, altså de faglige, uavhengige, etterprøvbare metodene som de bruker, punkt 2, Artsdatabanken, som står for ansvaret for artsinformasjonen, og punkt 3, forvaltningen, som da er knyttet til den enkelte sektormyndighet. Statsråd Sundtoft. President, jeg oppfatter jo nå at komiteen i sin innstilling er med på å klargjøre hvem som er ansvarlig for hva her, og at det er fornuftig. Men jeg vil også minne om at Miljødirektoratets kartleggingshåndbøker har gitt et svært viktig grunnlag av norsk natur siden 1990-tallet. Og at den naturtypekartleggingen har gjort det mulig både for kommuner og sektorer å ha en oversikt over og ta hensyn til naturtyper som er viktige for det biologiske mangfoldet. Og så vet vi nå når den neste versjonen av Artsdatabankens klassifiseringssystem naturtyper i Norge kommer i år, kan den også legges til grunn for ny naturtypekartlegging. Men det grunnleggende her er å få mer kunnskap om norsk natur, og så rydder vi ytterligere nå for hva Artsdatabanken er ansvarlig for, og hva Miljødirektoratet er ansvarlig for. Lundteigen. President, når Senterpartiet fremmet forslaget, så var det for å komme videre, for å komme vekk ifra en del av de unødvendige konfliktene som vi har. Og det jeg nå prøver å få statsråden til å bekrefte, det er det samme som altså jeg forstår ligger i innstillingen, og som det er brei enighet om. Men det er veldig avgjørende viktig å ha den tredelingen klart for seg. Den som står ansvarlig for å få fram kunnskapen på altså et faglig vitenskapelig grunnlag. Den som står ansvarlig for å formidle kunnskapen ut til alle interesserte parter. Og den tredje som står ansvarlig for å avveie det her, den enkelte sektormyndighet som skal stå for de forvaltningsmessige vurderingene. Jeg kan ikke se at det er noen ting i innstillingen som er i strid med det jeg nå sier, men får en slik klargjøring, så får du mindre konflikter. Er statsråden enig i den hensikt og i den inndelingen som jeg nå har skissert? Takk. Statsråd Sundtoft. Men president, når representanten Lundteigen ikke vil støtte resten av komiteen i de overordnede avklaringen og ansvaret mellom Artsdatabanken og Miljødirektoratet, så er det litt sånn, om jeg skal tolke det som et forsøk på å så tvil om Miljødirektoratets ansvar, det er det opptatt av. Hva er Artsdatabanken ansvar for, og hva er Miljødirektoratets ansvar? Jeg mener at komiteen her har kommet frem til en god klargjøring på det, og er opptatt av at de avklaringene tar vi med oss videre, slik at vi ser fremover for hvordan vi best kan løse de utfordringene vi har
med for lite kunnskap. Neste replikant er Rasmus Hansson. President, en av de gode tingene ved Senterpartiets forslag, og som også statsråden på en bra måte tok opp i sitt innlegg, er at vi må øke oppmerksomheten om behovet for å gjenoppta utdanning og forskning innenfor det å kunne norsk artsmangfold og det å kunne norsk natur, som altså er blitt svekket gjennom den måten vi har innrettet universitetssystemet på nå. Vi trenger biologer som ikke bare kan forskjellen på genomer i forskjellige flatormarter, men som også kan forskjellen mellom granmeis og grantre og gransnutebiller. Når statsråden varslet at hun og kunnskapsministeren vil ta tak i dette, kan hun utdype når vi kan vente oss en klar plan for hvordan dette behovet vil bli adressert, og vi vil komme tilbake til Stortinget med en slik plan? Statsråd Sundtoft. President, det jeg sa at jeg vil følge dette opp gjennom det videre arbeidet med langtidsplan for forskning og høyere utdanning. Og deler representanten Hanssons syn på at vi da har for få som er engasjert i dette feltet. Det anslås i dag at vi har mellom 25 og 30 doktorgradsstipendiater i biosystematikk til vel av universitetene til sammen i dag, med finansiering fra ulike kilder, og i tillegg kommer 50 faste vitenskapelige ansatte knyttet til samme fagfelt. Behovet er mye større for å dekke dette kunnskapsbehovet, og derfor varsler jeg det i mitt innlegg at dette tar jeg opp sammen med kunnskapsministeren i den langtidsplanen for forskning og høyere utdanning som regjeringen nå arbeider med. Jeg tør ikke akkurat nå fastslå når jeg kommer tilbake til Stortinget med det, men jeg har sagt at jeg tar det opp i den sammenheng.